Vi har tre typer kjemisk binding. Kjemisk binding er en binding som binder atomer sammen. Den første typen binding er ionebindinga, som man ser her oppe. Og den er sånn at ett av atomene gir fra seg ett eller flere elektroner til det andre atomet. Natrium står i gruppe nummer 1 og har ett elektron i ytterskalle. Det gir fra seg ett elektron til klor. Klor står i gruppe 17, har 7 elektroner i ytterskalle, og trenger ett for å få et fullt ytterskalle. Så hvis natrium gir fra seg sitt enslige elektron til klor, så får klor 8 elektroner i ytterskalle, og natrium også 8. Det som da skjer er at natriumdelen her blir pluss, fordi den har mistet et elektron, mens klordelen blir minus, fordi den har fått et elektron. Og da ser vi at de to er ioner. Når et atom tar til seg eller gir fra seg et elektron, så blir det til et ion. Natriumatomet er positivt, kloratomet er negativt, og vi sier at vi har et natriumion og et kloridion. Og på grunn av at den ene er pluss og den andre er minus, så holdes de to sammen med sterk binding. Den bindingen kalles for ionebindingen. En andre type binding er metallbinding. Den har man i metaller som for eksempel bly, kobber eller gull. Og der er det sånn at atomkjernene ligger tett inntil hverandre, mens elektronene er relativt fri og svirrer rundt atomkjernene. Atomkjernene står jo ikke helt inntil hverandre, så elektronene vil jo svirre rundt alle atomkjernene også, ikke bare sånn her. Vi sier at atomkjernene da flyter i en sjø av elektroner. Siden elektronene er så fri som de er med i metallene, så leder metallene strøm. Det er en av egenskapene som metallene har. Den tredje typen binding kalles for elektronparbinding. Og det som da skjer er at to atomer deler på elektroner. Og når de deler på elektroner, så får begge to fullt ytterskalle. Så ytterskallet sitt fullt med elektroner, så mange elektroner som de skal ha. I eksempelet her så ser vi at to hydrogenatomer slår seg sammen. Hydrogen står jo i gruppe nummer 1 og har ett elektron i ytterskalle. Det trenger to for å få et fullt ytterskalle, sånn som helium har. Så hvis to hydrogenatomer slår seg sammen og deler på elektronene, så vil begge de to atomene oppleve at de får fulle ytterskalle. Og det som skjer er at da, det er ikke at elektronene står i ro mellom de to atomkjernene, men at de surrer i full fart rundt begge atomkjernene. Så det vi da får er det som kalles for elektronparbinding. Vi får et molekyl som består av to hydrogenatomer. De er bundet sammen av den surringen til elektronene, og det kalles for elektronparbinding det her.